Til slutt så skal vi ta en låt av Kristin Berglund. Mm. Hun var jo faktisk litt av grunnlaget til at Rita og jeg ble kjent, og hun har skrevet mange flotte tekster om det med damer I blusen. Så Another Empty Kitchen den siste låten vi skal ta. Og det sier jo litt. Ja. Guitar, determined to roam, went to play the blues in some small town dive. She could make those strings ring just like dynamite. Yeah. Well, Papa could play, Big Brother could too. Said she wanted Papa say no, not you. Stay in the kitchen, go be cutting at the light. You know a man makes some money and I won't stay home all night. Tusen takk.